Yeah. Det som er digg med poker, det er å henge med likesinnede, folk som elsker poker. Du kjenner greit på pulsen i pokermiljøet her inne, liksom. Så jeg lover deg. Å dra på pokertur til Praha handler ikke nødvendigvis om å være med i selve turneringen. Folk prater poker, og det er det poker handler om. Det er å prate om poker. Beste tida i livet er nå. Ja, da har gutta kommet seg til Praha for å gjøre lommeboka fet. Sendt den hit for å fighte den opp. Lull, ass. Jeg fant jo opp lull. Faen, det er deilig å kjenne. Fant du opp lull? Ja. Eller jeg var først i Norge i hvert fall. Så... Du var den aller første i Norge til å si lull? Ja. Eller fetteren min, da. Poker handler om å se tegn, tells på andre. Og du er så jævlig etter å lese, da. Når du har Pocket Queens, da får du Bennard. Det som er digg, det er å bare få litt fri hjemmefra også. Bare kjenn på den frihetsfølelsen her. Det er det poker handler om. Luksus. For meg så handler poker om å lyve når det teller. Poker handler om å kjøre limo. Bare før vi tar den drinken, så bare kjenne på filten og høre lyden av chipsa. Hvor mye tror du er meterprisen for det her, da? Ja, det er ikke billig, ass. Ja, det er en støgg sunn, da. Tremenningen min har kjøpt seg en ny bil nå, da. Har du det? Ja, Range Rover. Oh, lala. Han tjener jævlig penger. Pokepenger, eller? Ja, han tjener mye penger. Nei, han tjener jobbet, han har en jævlig fin jobb. Ja, ok. Du er digg, ass. Du vant den der turneringen på nettet, du? Ja. Fy faen, vi vant det da. 1500 spenn. Wow! Seriøst? Ja. Hva kjøpte du for det? Jeg har ikke satt til Kikki klaga, liksom. Ja. Kjøpte en del hundegodis til Kikki. Fy faen, gutta, her spilles det! Hæ? Nei, gutta. Tror du ikke Jonny gikk all in, eller? Kom hit, da. Faen, fy småtteri! Du er for sluppet løs disse pasientene her, da. Korta stinker her! Felix, hold på de der. Det er digg å gamble om ikke bare poker, men gamble om alt mulig. Poker? Handler om snoker? For meg så handler det litt om å dra på tur med gutta, ass. Jeg satt med en jævlig stygg hånd. 7-6, suited connectors, 7-6 hjerter. Så ble jeg faen meg dratt ut på en jævla femmer. For det sitter en jævla noob der borte, en jævla donkey, fuckings fisk, som har sittet og drivet seg til hele kvelden. Sitter med gutshot stridrag, smeller femmeren i bordet på river. Gutta, har dere sett hvor mange deilige dealere det er, eller? Ja, faen meg. Smoking hotte nå, da. Fy faen! Det er ikke mulig å spille, da. Når jeg kommer hjem fra ferien her, så skal jeg gå opp til sjefen. Så skal jeg si at jeg slutter, for jeg begynner å spille poker på hele tiden. Jeg blir med. Kjør på. Skal vi gjøre det, eller? Ja. Pakt? Jeg blir med. Alle slutter. Ja. Poker boys. Bare snakke litt med sjefen først om sluttpakke og sånt.